plassering av setningsadverbial, det kan være en liten kilde til forvirring eller frustrasjon. For vanligvis så kommer jo setningsadverbialet etter subjektet i en helsetning. Men du skal ikke ha lært så veldig mye norsk før du plutselig oppdager at det er ikke alltid setningsadverbialet står etter subjektet. Og det er fordi at setningsadverbialet kan stå på flere steder i en helsetning. Det er faktisk 2 ulike plasser for setningsadverbialet i en vanlig norsk helsetning. Både foran og etter subjektet. Men heldigvis så er det noen regler for dette her. Hvis subjektet er et substantiv, står setningsadverbialet vanligvis foran subjektet. Sånn som i denne setningen her. Hvorfor hilser ikke naboen min? Naboen er subjekt, men det er også et substantiv, og vi plasserer da setningsadverbialet foran. Men hvis vi erstatter substantivet naboen med pronomenet han, da vil vi se at det skjer noe. For hvis subjektet er et pronomen, står setningsadverbialet vanligvis etter subjektet. Og da blir det sånn som det her. Hvorfor hilser han ikke? Så det som bestemmer hvor setningsadverbialet skal stå, er blant annet hva slags ordklasse subjektet tilhører. Vi skal se litt på hvordan dette fungerer i praksis. Her er skjema for helsetninger, og som dere ser så er det lagt inn en ekstra plass for setningsadverbialer foran subjektet. Vi skal ta en rask repetisjon på hva som kan stå på de ulike stedene i et sånn setningsskjema. I forfeltet, altså det vi starter setningen med, der kan vi plassere subjekt, vi kan plassere adverbial og noen ganger objekt. Liten v, det er plassen for verb i presens og preteritum. A1 står nå for setningsadverbial, og setningsadverbialene er jo alle disse små ordene som vi plasserer midt inne i en setning, og som forandrer meningen. Ord som ikke, ofte, aldri, alltid, og så videre. Liten n, det er plassen for subjekt. Så hvis vi ikke starter setningen med subjekt, så må subjektet stå her. A2, det er setningsadverbial, for vi har jo 2 plasser for det. Stor V, det er verb i infinitiv eller partisipp. Partisipp er den siste delen av for eksempel presens perfektum. Har spist. Har er presens, spist er partisipp. Den store n-en, der kan vi plassere objekt, indirekte objekt og eventuelt predikativ. Og den store a-en, det er plassen for adverbial. Jeg har kjørt bilen min i mange år. Dette er en helt vanlig norsk helsetning uten noe setningsadverbial.
Nå skal vi se hva som skjer når vi setter inn setningsadverbialet. Likevel stopper aldri bilen min. Bilen min er subjekt. Det er også et substantiv, bilen, og derfor kommer setningsadverbialet foran subjektet. Hvis vi nå bytter ut bilen min med pronomene den, så vil vi se at plasseringen av setningsadverbialet forandrer seg. Hvorfor stopper den aldri? Her er det den som er subjekt, altså et pronomen, og da kommer vanligvis setningsadverbialet etter subjektet. Så det er altså ordklassen som bestemmer plassering av setningsadverbial. Noe annet som også kan være litt forvirrende, er når objektet plutselig står i midtfeltet, altså sammen med subjektet og setningsadverbialet. For vanligvis så står jo objektet i slutten av setningen etter setningsadverbialet. Jeg møter ofte vennene mine på kafé. Vennene mine er objekt og står i slutten av setningen. Men noen ganger så kan altså objektet stå mellom subjektet og setningsadverbialet. Sånn som i denne setningen her. Jeg møter dem sjelden hjemme. Her er dem objekt, men det står altså i midtfeltet foran setningsadverbialet. Det er ikke så ofte dette her skjer. Det skjer bare hvis objektet er et trykklett pronomen, altså et pronomen vi ikke legger noe trykk på når vi uttaler det, og verbale bare er ett ord. For at verbale skal være bare ett ord, så må det være et verb i presens eller preteritum. Så det er forklaringen på hvorfor objektet noen ganger dukker opp i midtfeltet i en helsetning. Vi skal ta en titt på hvordan dette her fungerer i praksis også. Her kommer setningsskjemaet, og som dere ser så har jeg nå laget en plass til objektet mellom subjektet og setningsadverbialet, i tillegg til den vanlige objektsplassen. Så får vi på plass disse her, så vi har forklaringene våre. Og så kommer første setning. Jeg ser aldri nordlys om sommeren. Nordlys, det er objektet, og det står plassert mot slutten av setningen, sånn som vi er vant til. Men hvis vi nå bytter ut substantivet nordlys med pronomene det, så vil vi se at noe skjer med plasseringen. Jeg ser det ofte om høsten. Det er et pronomen, og det er trykklett. For når jeg leser denne setningen helt naturlig, så vil jeg lese jeg ser det ofte om høsten. Jeg ser det ofte om høsten. Det er ordet ofte som har trykk i denne setningen her, og ikke ordet det. Så objektet
kan altså komme mellom subjektet og setningsadverbialet hvis objektet er et trykklett pronomen, og verbalet bare består av ett ord. Kanskje er du litt forvirret nå, og tenker at jammen, objektet står jo ikke mellom subjektet og setningsadverbialet. Det står jo mellom verb i presens og setningsadverbialet. Det er fordi at i disse eksemplene her, så er ikke subjektsplassen brukt. Grunnen er jo at disse setningene starter med et subjekt. Og da blir denne subjektplassen stående tom. Men hvis vi starter den siste setningen her med adverbialet, og sier om høsten ser jeg det ofte. Da vil dere se helt klart og tydelig at objektet kommer mellom subjektet og setningsadverbialet. Men det er ikke alltid at denne subjektsplassen blir brukt. Og da kan det være litt vanskelig å se.